Er det... Nå datte jeg ut. Er det fett å få noe metal i bølgen? Yeah! Skal vi få det til å riste i bølgens grunnmur? For å si det på en litt sånn poetisk måte. For å ikke si det på en poetisk måte, så skal vi spille enda en sang. En gammel jævel som heter Drop the Living! Thank you.